Det er Oslo som er skøytesportens vugge. Det er Oslo som har Sonja Hennie, Oskar Mathisen, Knut Kuppern Johansen, Frogner stadion, Bislett. Det var i Oslo vi drømte om å gå de store mesterskapene. Tenk å bli verdensmester på Bislett. Det var den store guttedrømmen. Frogner, Bislett, Lambertseter, Jordal. Hva skjedde med nasjonalsporten skøyter? Og hva skjedde med skøytebanene? Hvem sier at skøytesporten er død? Den lever i beste velgående her på Valle Hovin. Skøyter er en del av vår kulturelle identitet. Med det følger det ansvar. Et ansvar Oslo må ta. Tenk om vi kunne få oppleve et VM på skøyter i Oslo igjen. Tenk om vi kunne få oppleve å skli rundt på isen uten regn eller motvind. Tenk om vi igjen kunne framstå som verdens beste skøytenasjon. Det er dessverre ikke mulig uten et nytt, moderne anlegg her i Oslo. Vi må følge med i tida. Vi må tilrettelegge for nye generasjoner som vil gå på skøyter. Hvorfor må vi reise til Calgary, Salt Lake eller Berlin? I Oslo er skøytekultur. Det er her i Oslo skøytesportens storstue må ligge. Her på Valle Hovin, til glede for oss alle.